Men jeg skal ha fokus på nåden, for jeg tror at nåden er svaret. Synd er ikke svaret. Det at vi ser synd er ikke svaret, egentlig. Men det er å oppdage nåden. Det er det som vil gjøre noe med synden. Hvis du hele tiden er fokusert på synd, så vil på en måte, så vil synden bli stor for oss. Og nåden blir liten. Og vi vil bli lettere. Det vi fokuserer på, det er det lettere at vi gjør. Så når vi fokuserer på synd, så er det lett at vi synder. Men hvis du fokuserer på nåden, så vil du også begynne å leve etter nåden. Hei, velkommen til denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og i dag så skal jeg snakke om to grøfter å falle i. Og jeg har egentlig, hvis du har fått med deg, jeg har egentlig laget en liten sånn serie. Så jeg håper at jeg får sendt dem i sin sammenheng. Jeg tar dette opp, så noen ganger så skjer ting så at jeg ikke får sendt dem den riktige uka. Men jeg håper at jeg får gjort det med denne undervisningen her. Men i hvert fall så har jeg to deler som jeg ønsker at du skal få med deg også. Og du kan gjerne høre på denne undervisningen i dag, men få med deg gjerne denne undervisningen som jeg har, som heter «Du er død til loven og gift med nåden». Få gjerne med deg den. Og jeg har også en undervisning som jeg sist gang, som jeg kalte for at «Hvem kan fri meg?» «Hvem kan fri meg fra denne syndens og dødens lov?» Og de to er ganske viktige å få med seg, og det er også viktig forhold til den undervisningen jeg har i dag. Men du kan få med deg den undervisningen i dag uten å få med deg de også, men jeg vil på det sterkeste anbefale å også lytte til den undervisningen også. Og husk dette her, at du kan få med deg min podcast, min ukentlige podcast, hver uke på Spotify, eller på Apple Podcast, eller jeg har på Amazon Podcast har jeg også nå, og på Google, så få gjerne med deg mine podcaster. Og få med deg også video på YouTube, jeg har en YouTube-kanal, og meld deg gjerne på, abonner gjerne på min YouTube-kanal. Hvis du ser denne på video, så føler jeg fri til å... Det er en sånn knapp som sier at se denne videoen på YouTube. Gjør det, og abonner på disse videoene som jeg har. Jeg har både litt på engelsk også, men jeg har også på norsk og litt forskjellige videoer der. Noen korte videoer har jeg også, og litt informasjon, om arbeidet som jeg står i også. Så jeg legger ut en del videoer der, men i hovedsak så er det undervisningsvideoer. Så få med deg gjerne meld deg gjerne på, abonner gjerne på mine YouTube-videoer. Jeg legger ut en YouTube-video stort sett hver uke. Det hender at jeg har noen, enten at jeg gjør det på MP3, eller at jeg har noen repriser. Det hender at jeg gjør ukens undervisning som repriser, og da er det ikke alltid du finner meg på YouTube. Men stort sett hver uke så vil du også finne en YouTube-video. I løpet av uka så vil du finne en YouTube-video. Men ukens undervisning, den legger jeg ut på bibelundervisning hver uke på søndager. Og sammen med podcast. Jeg legger ut en ny undervisning hver søndag på podcast. Så få gjerne med deg det. Og jeg har en serie som jeg har kalt for dette med loven og nåden. At vi ikke er under loven, men under nåden. Og egentlig så har jeg lagd denne serien på en måte litt sånn, jeg har ikke lagd den sånn 1, 2, 3, del 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg har ikke lagd den på den måten. Men for disse delene kan for så vidt stå litt for seg selv. Men det er fint å få med seg en helhet i det også. Så i løpet av dette året, eller i hvert fall begynnelsen av neste år, så skal jeg få lagt ut på nettbibelskolen også, og legge det ut i sin helhet, så at det liksom, du får disse nye episodene. Og jeg har en gammel undervisning der ute også, som jeg tror jeg fremdeles kanskje vil ha den der. Men jeg vil kanskje ha den litt mer sånn, litt vanskeligere å finne kanskje, for jeg ønsker å promotere den nye versjonen av denne undervisningen. Og jeg tar ikke opp alt heller, så hvis du ønsker å få en helhet i det, så gå gjerne på mine sider bibelundervisning.com og finn denne undervisningen som handler om loven og nåden. Men når jeg snakker om loven og nåden, så ønsker jeg bare å ta med dette her også, at det er to grøfter å falle i. Og veldig mange kristne, eller har hatt denne tankegangen, den loviske tankegangen om at Gud på en måte fremdeles teller våre synder. Og at han dømmer oss for våre synder. Hver eneste synd vi gjør, så vil han dømme oss for det. Og man har hatt på en måte en slags lovisk tankegang. Som vi sannsynligvis har blitt programmert med mer eller mindre, uten at jeg kanskje er klar over det.
Men så får man kanskje plutselig den åpenbaringen som jeg har gitt deg nå i de siste, ja, siste par ukene også. Dette med det her, at vi er ikke under loven. Vi er under nåden. Vi er ikke, vi er død til loven. Vi er levende for nåden. Nåden, oppå å si, vi har fått nåden. Vi er ikke gift med loven lenger, men vi er gift med nåden, som vi romerne 7 snakker om. Så da, ikke sant, da kan vi på en måte gjøre hva vi vil. Da spiller ingen rolle hva vi gjør. Og vi går på den andre siden igjen. Og vi går i den andre grøften, der vi tenker at synd ikke har noen betydning. Og det er en del som har vært der. Jeg vet at det er en del som har gitt sånne beskyldninger til nådeforkynnere, og jeg vil kanskje kalle meg nådeforkynnere også. I hvert fall så er min hovedfokus er på nåden og på Guds kjærlighet. Det er det virkelig. Og jeg ønsker ikke at, å gi deg fordømmelse. Jeg tror vi, det er noen ting som ønsker å fordømme oss. Så jeg tror at Guds budskap, og det budskapet er gode nyheter. Og jeg tror ikke vi trenger å peke på hva er synd i livet vårt. Jeg vet at når vi gjør synd, så vet vi det ofte selv. Fordi den hellige ånd som bor i oss, den vil overbevise oss. Og vi vet at når vi gjør galt, så gjør vi galt. Og den vil overbevise oss. Når vi leser Bibelen også, så vil den overbevise oss. Så min fokus er ikke på synd så mye. Min fokus er veldig mye på nåden. Og jeg vet at en del har fokus på synd. Men jeg ønsker å ha fokus på nåden, for jeg tror at nåden er svaret. Synd er ikke svaret. Det at vi ser synd er ikke svaret, egentlig. Men det er å oppdage nåden. Det er det som vil gjøre noe med synden. Hvis du hele tiden er fokusert på synd, så vil det på en måte, så vil synden bli stor for oss. Og nåden blir liten. Og vi vil bli lettere. Det vi fokuserer på, det er det lettere at vi gjør. Så når vi fokuserer på synd, så er det lett at vi synder. Men hvis du fokuserer på nåden, så vil du også begynne å leve etter nåden. Leve etter kjærligheten. Så det er viktig å se. Men du vet at det er noen som kanskje faller på det i den grøfta, og jeg vet at det er en del som har kanskje gjort det, og en del som har beskyldt på en måte nådeforkynnere til å forkynne en lisens til å synde. Og jeg tror vi kan synde fint uten å ha en lisens. Men du trenger ikke noen lisens for å synde. Men det er noen som tenker slik. Men du vet at de som tenker, de som har gått i den andre grøfta igjen, de som tenker at ja, men har vi ikke noen lover. Men det å si at nå har vi ikke noen lover, det er også fremdeles en lov. Nå har vi ikke noen lover, er en lov. Det er fremdeles en lov. Jeg vet ikke om du ser det. Jeg husker jeg så litt på det en del år siden nå, faktisk. Det er noen som heter, du finner på Netflix, heter The 100. Og det er en stund siden jeg har sett på det. Jeg så ikke på så veldig mange episoder egentlig, men det var noe som var litt artig egentlig, noen av de første episodene i den første serien, eller første, vet du hva det var, første sesongen. Så var det litt interessant der sånn. Og det er ikke min favorittserie. Jeg liker litt sånn science fiction, men det er kanskje ikke min favorittserie likevel. Men det handler jo i hvert fall om 100 kriminelle ungdommer som i fremtiden blir sendt tilbake til jorden fra en romstasjon, og etter at det har 100 år tidligere hadde en atomkrig som gjorde at jorden ble ubeboelig. Og disse ungdommene hadde fått et sånn armbånd på seg, og som de hadde fått streng beskjed om at de ikke måtte fjerne dem. De ikke måtte fjerne dette armbåndet. Det var en lov, du skulle ikke fjerne dette armbåndet. Men når de kom ned til jorden, så hadde de på en måte fått en slags frihet. Og dermed kunne de nå gjøre hva de ville. De var ikke lenger kontrollert av dette armbåndet. Så de tenkte at nå kan vi gjøre hva vi vil. Så noe av det første de gjorde, det var at, eller mange gjorde, det var at de fjernet dette armbåndet. Og de som gjorde det sa at alle andre skulle gjøre det samme. Nå har jeg fjernet armbåndet mitt, så nå skal du også fjerne armbåndet ditt. For det her var på en måte, det var ikke noe frihet i det. Men likevel så var det en del som nektet å ta av seg dette armbåndet. Og dette gjorde at de som tenkte at nå er vi frie. Nå er vi frie, så nå kan vi ta av dette armbåndet, og nå skal alle gjøre det samme. Og de som hadde tatt av seg armbåndene og tenkte at nå er de frie,
De ble sinte. Og hvorfor ble de sinte? Jo, fordi de mente at alle burde gjøre det samme som dem. Og etter hvert så tvingte de folk til å ta av seg disse armbåndene. Og det går så langt at de ikke får mat hvis de ikke tar av seg armbåndet. Og de hadde lagd en ny lov. For før så var loven at du må ha på deg dette armbåndet. Nå var på en måte loven, nå må du ta av deg armbåndet. Nå kan du ikke ha det på deg. Og det var den samme loven. Loven før var at du skal ha det på deg. Loven etterpå var at nå skal du fjerne den. Og det går så langt at de ikke får mat hvis de ikke tar av seg armbåndet. Men en som har ikke tatt av seg armbåndet, går likevel bort til der man serverer mat, eller tar mat. Og de som passer på blir veldig sinte og sier at du kan ikke spise før du har tatt av deg armbåndet. Og da svarer vedkommende at sa dere ikke at vi ikke hadde noen lover lenger? At nå har alle lover opphevet. Kan da ikke jeg da gjøre hva jeg vil? Kan ikke jeg bestemme om jeg skal ha på dette armbåndet eller ikke? Og da kan jeg også ta mat uten at dere må tvinge meg til å ta med armbåndet. Og det er ofte det vi mennesker gjør. Vi bare bytter ut en lov med en annen lov. Og dette er heller ikke frihet. Dette er fremdeles lov. Og det vil vi aldri finne et sant anarki, egentlig lovløshet. Selv et anarki har fremdeles lover. Selv anarki har fremdeles lover. Og så det er noe å tenke på. Og hvis du ser litt rundt i samfunnet vårt i dag også, så vil du se noe av dette her. At vi liksom, de kristne har på en måte prakket på oss mange lover. Så nå har vi ikke noen lover lenger. Så nå er vi frie. Nå må du mene, nå kan jeg mene hva jeg vil. Nå kan jeg gjøre hva jeg vil, nå kan jeg mene hva jeg vil. Men så peker de tilbake inn på kristne og sier at dere er intolerante. Dere har masse lover. Dere kan ikke komme her med de lovene. Dere kan ikke komme her og fordømme oss, og så videre. Eller dere kan ikke gjøre dette her og dette her. Og så fordømmer de kristne. Det begynte å gå den andre veien igjen. Nå er det de som på en måte som tror at de er frie. Fri fra disse religiøse folkene på en måte. Nå er det de som fordømmer de kristne. Og jeg sier at kristne har gjort mye dumt det også. Vi har fordømt mye. Og det har kanskje ført til mye av det som vi ser i samfunnet. Vi kristne trenger å ta litt ansvar i det også. At vi har kanskje vært så fokusert på loven. At vi har gjort at mennesker har faktisk gått en stikk motsatt annen. Eller gått på den andre grøfta. Men den andre grøfta er like ille likevel. For den andre grøfta den fordømmer oss kristne likevel. Vi har kanskje fordømmet, ikke sant, homofildebatten for eksempel, den skal jeg ikke ta opp det her, for det har jeg ikke tid til. Og den skal jeg ikke gjøre akkurat i denne sammenheng heller. Men ofte så er på en måte, de kristne har fordømt homofile, ikke sant? Og fordi de kristne har fordømt homofile, så begynner de homofile å fordømme de kristne. Så det går begge veier, ikke sant? Og det er det som, det er på en måte, vi bruker loven begge veier. Det er loven begge veier. Og det er det vi ikke ser. Fordømmelse kommer fra loven. Og det er loven, begge grøftene har loven i seg. Og det er det som er på en måte poenget mitt her. Så jeg håper at du forstår det. Men hva er løsningen? Hva er veien? Jo, Jesus er veien, som vi kan lese om i Bibelen veldig klart. Jesus er veien. Og hvem er Jesus? Hva kom Jesus for å gjøre? Han kom for å vise Faderen. Han kom for å vise Faderens kjærlighet til oss. Han kom for å vise oss nåde. Hans vei er nåde og kjærlighet. Det er veien. For en gjenforening skal skje, så trenger vi å ha kjærligheten der i bånd. Så trenger vi å ha nåden der i bånd. Og den sier ikke at du kan ha fri til å gjøre hva du vil. Den sier ikke det. Ikke misforstå meg her. Men den eneste måten til forsoning er kjærligheten ved kjærligheten. Og hvordan det skal skje, det vet jeg ikke. Det har jeg ikke svalle svarene på. Hvordan det konkret kan skje. Men jeg bare vet dette her, at hvis jeg har fokus på Jesus og ikke på synden, så vil ting begynne å ordne seg. Så vil ting begynne å skje. Så vil ting begynne å skje i landet vårt også. Så kan forsoning begynne å skje i landet vårt også. Og vi trenger en forsoning i landet vårt. Vi trenger å ha Jesus som vårt fokus.
og ikke gå I den ene grøfta eller den andre grøfta, der vi fordømmer hverandre. Men vi trenger å ha Jesus som fokus, og la han få lov til å stå der I midten og se på han. Når han står der I midten, så forsoning mulig. Uten Jesus forsoning umulig. Vi trenger å se hvem Jesus vi trenger å se hans nåde. Vi trenger å følge ham, og hans, slik han var. Vi trenger å se på hvem Jesus og hvordan han oppførte seg mot mennesker. Vi har ganske mye å lære når det kommer til det, hvordan han oppførte seg mot, spesielt imot syndere. Vi har noe å lære fra Jesus. Det vi alle har noe å lære fra ham. Og vi trenger å ha kjærligheten der. Kjærligheten der trenger å være I bånd. I alt det vi gjør, I alt det vi foretar oss, I alt det vi sier på nettet for eksempel. Det så mye hat og så mye ting som på nettet. Men vi trenger Jesus og peke på Jesus og vise hvem Jesus Vi trenger å peke på ham. Ikke på alle lover og alle ting som vi bør gjøre og ikke gjøre. Men vi trenger å ha fokuset på Jesus og hvem han Vi har en sang som heter Se på Jesus, jeg vil løfte mitt blikk, jeg vil se på han slik som han Og det det vi trenger å se på Jesus hvem han Løfte vårt blikk. Og ikke se på alle omstendigheter, alle synd som ute der I verden, og alle problemer der ute I verden, og kriger og alt disse tingene som pågår rundt I verden I dag. Men vi trenger å ha fokus på Jesus igjen. Vi trenger å komme tilbake til den første kjærligheten til Jesus. Det han det handler om. Det han det gjelder. Det han som det hele handler om. Det det som bibelundervisning også disse sidene handler om. Det handler om Jesus. Vi trenger å komme tilbake igjen til ham. Vi trenger å se ham. Vi trenger å oppleve hans kjærlighet. Vi ønsker å se hans nåde imot oss. Det hva vi trenger. Jesus hva vi trenger. Det det. Jesus hva vi trenger. Vi trenger å se på ham. I dag var det en litt mindre episode av en bandpodcast. Jeg prøver å holde meg på under 30 minutter allikevel. Så I dag så det rundt 20 minutter, så det bra. Så jeg ønsker ikke å holde på alt for lenge. Jeg ønsker ikke å gjøre disse delene alt for lenge. Så at du kan kanskje ha tid til å lytte på det mens du går til jobb eller noe sånt nå. For eksempel når du på T-banen eller på bussen eller til og med fly, kanskje på vei til jobb et eller annet sted, så kan du lytte på denne undervisningen. Så last gjerne ned undervisningen på podcast, på Spotify eller på Apple Podcast. Spesielt de to, eller du kan også laste den ned på, eller du kan se det på YouTube også, disse videoene, så føler jeg fri til å gjøre det. Og helt til slutt også, hvis du ønsker å gi en gave til den tjenesten som vi har på nettet, det koster faktisk litt. Jeg har litt nytt utstyr her, og det har kostet litt. Så hvis du ønsker å gi en gave, så føler jeg fri til å gjøre det. Og gi en gave på VIPS 990-354. Og det støtter ikke bare meg og det som jeg gjør på nettet her, men vi, min familie, vi jobber og bor ute I Nord-Thailand, og det hjelper oss til å dele de gode nyhetene, til de som aldri har hørt før. Og det noe som jeg står I her ute. Så føler jeg gjerne fri til å gi en gave på VIPS 990-354 eller på et kontonummer også som du finner på skjermen her hvis du ser på video. Eller du kan også gå til bibelundervisning.com og du kan finne et kontonummer der og finne litt mer ut hvordan du kan støtte oss. Og spesielt hvis du skulle ønske å støtte oss fast, vi trenger det også, så finn også ut hvordan du kan gjøre det. Og gå til bibelundervisning.com og finn der det står... Gi en gave. Så finn litt mer ut om hvordan du kan gi en gave. Ok, det var det jeg hadde for deg I dag. Ha fortsatt en riktig god dag og en god søndag. Gud velsigne deg.